Virginia Henderson en av pionerene I sykepleie, ikke minst på grunnlag at hun var av de første som utviklet en sykepleieteori. Den kom allerede I 1955. Hun hadde da jobbet som lektor på universitet og så at det var økt behov for å klargjøre hva sykepleien skulle jobbe med, fordi at etter den andre verdenskrig så hadde medisin en stor fremvekst, økonomien I Vesten gikk bra, helsevesenet økte og flere grupper kom inn. Hva skulle da være sykepleiens funksjon kontra de andres funksjon? Det betyr også at hun I 1955 utgav en lærebok som fokuserte på sykepleiens oppgaver med å identifisere og hjelpe til med å tilfredsstille pasientens grunnleggende behov. Denne ble oversatt til de fleste vestlige land ganske fort, og allerede I begynnelsen av 1960 så hadde hennes tanke lagt til grunn for et lite hefte som ICN ga ut om sykepleiens grunnprinsipper. Henderson, hun var inspirert av humanistisk psykologi, og da ikke minst da Erik Eriksson og Maslow. Eriksson på grunn av sin utviklingspsykologi og motivasjonsteori, og Maslow på grunn av behov. Og dette gjenspeiler veldig I hennes teori, og det, hun redegjorde da for 14 grunnleggende behov, som vi mente kjentetegnet pasientens situasjon I forhold til helse, og det fysiske, psykiske, sosiale og eksistensielle. Og vi mente for behovstilfredsstillelse så var det avhengig av persons ressurser, krefter, kunnskap og vilje. Krefter det både det fysiske og det psykiske kreften. Men Henderson sa at det ikke nok at vi fokuserer på behovstilfredsstillelsen. Det må også være det flere ting som virker inn, og det kalte tilstander av permanent karakter, eller patologiske tilstander, som da ikke var spesifikke sykdommer. Av permanent karakter så nevner jeg for eksempel alder, intellektuell kapasitet og kulturell tilhørighet. Alder, det kan være barn, har noe annet behov enn en 80-åring har. Og når det gjelder for eksempel de patologiske tilstander, ved feber, så har vi et annet behov for både væske og ernæring, søvn, aktivitet, enn vi har når vi ikke har feber. Ut ifra det hun har skrivet, så definerte hun hva sykepleiens fokus var. Og en person har behov for sykepleie når han mangler kunnskap, krefter og vilje, til selv å utføre de daglige gjøremålene. Og hun sa at det overordnede målet å restituere pasientens selvstendighet, eller det å på en måte få best mulig helse. Men hun sa også at vi skulle bidra så pasienten fikk en fredfull død. Noe hun av de få som nevnt. Dette kan oppsummeres I en definisjon om hva sykepleie Sykepleiens særegne funksjon å hjelpe individet, sykt eller friskt, I utførelsen av de gjøremål som bidrar til god helse eller helbredelse, eller til en fredfull død, noe han selv ville ha gjort uten hjelp om han hadde hatt tilstrekkelig med krefter, kunnskap og vilje. Og gjøre dette på en slik måte at individet gjenvinner uavhengighet så fort som mulig. Når det gjelder sykepleiens rolle, og hvordan skal gjøre dette, så var jo også der preget av det humanistiske synet. At pasienten delaktig, og at det pasienten som best kjenner sine behov. Vi skal gi individual pleie, men det pasienten skal være medvirkende. Så vi bare assistenter for pasienter, altså vi skal assistere pasienten så han får tilfredsstilt sine grunnleggende behov. I tillegg så skal jo sykepleien være med å utføre medisinske forordninger. Beskriver en trinnvis tilnærming til hvordan sykepleien skal hjelpe pasienten. Først så må vi samle opplysninger om pasienten, altså ha en datasamling, så må vi vurdere denne og finne ut hva det som pasientens problem som vi som sykepleiere kan gjøre noe med, ikke det en lege kan gjøre med. Vi kan hjelpe en pasient som har kols eller har et brudd til å klare seg med de daglige gjøremålene med det
den han alltså den funktionssvikten den har. Och så ska vi ha tiltak i förhåll till det. Henderson har ju huvudfokuset på patienten, så omgivelsen blev lite fokuserat på, men nu säger att tillnärmingen ska vara avhängig av den kontexten är i och patientens närmaste betyder mycket. Hendersons teori, den är ju vill ju se väldigt både i praxisfält i Norge och i utbildningen, för vi fokuserar väldigt mycket på patientens grundläggande behov.